Hei folkens! Så denne uken på Daily Vloggers TV har vi favorittuke, så jeg skal bare vise dere noen av mine favoritter. Noen er skjønnhetsrelaterte, mens andre er veldig random. Det var en veldig last minute idé, men jeg håper dere liker videoen uansett. Og hvis dere liker den, så må dere huske å gi en thumbs up, for da blir jeg veldig glad. Men da kan vi egentlig bare sitte i gang. Favoritt hårprodukt. Favorittsted. Favorittsang. Favorittsport. Favoritthudsminkeprodukt. Oppå resten av sminken, det var lurt, Marie. Det var veldig lurt. Favorittmat. Favoritt kroppsprodukt. Favoritt sovestilling. Favoritt leppeprodukt. Så det var mine favoritter, i hvert fall noen av de. Husk å gi videoen en thumbs up hvis du likte den, og så snakkes vi neste fredag. Ha det. Ha det, ha det. Ha det. Som jeg spiller da bak. Ja. Ok, ha det. There's no going back.